President, jeg viser til innstillingen i dokument 8.3 om et nasjonalt regelverk som sikrer at elevers, studenters og læreres ansikter er fullt synlige på skoler, universiteter og høyskoler. Og jeg vil benytte anledningen til å takke komiteen for et godt samarbeid i behandlingen av denne saken. Forslaget er fremsatt av representanter fra Arbeiderpartiet og Miljøpartiet De Grønne. Forslagsstillerne fremmer dette forslaget fordi de ønsker et felles regelverk for alle våre utdanningsinstitusjoner. De understreker også i sin begrunnelse at dette ikke dreier seg om et generelt nasjonalt forbud mot heldekkende ansiktsplagg i samfunnet som sådan, men å klargjøre at i en undervisningssituasjon er det å kunne se hverandres ansikter en avgjørende del av den kommunikasjonen som er nødvendig. President, debatten om hvilke regler vi skal ha for bruk av heldekkende ansiktsplagg har pågått en stund. I tillegg til det forslaget vi i dag diskuterer, har også Fremskrittspartiet fremmet et lignende forslag i trontaledebatten 4.-5. oktober. Som resultat av den samfunnsdebatten som har funnet sted, samt de forslag som er fremmet i Stortinget, har også kunnskapsministeren varslet at han vil legge frem et forslag til nasjonalt regelverk for bruk av heldekkende ansiktsplagg på utdanningsinstitusjonene. Komiteen er samlet i at man ikke bør bruke plagg som dekker ansiktet i en undervisningssituasjon. Videre viser komiteen til dagens gjeldende lovverk, som sier at det er opp til den enkelte kommune eller fylke, eller den enkelte utdanningsinstitusjon, å innføre et eventuelt forbud mot bruk av heldekkende ansiktsplagg. President, det fremkommer av merknaden i saken at det er en politisk uenighet om tilnærmingen til denne problemstillingen. Særlig uenighet om det er nødvendig å innføre et nasjonalt regelverk, eller om dette best styres lokalt. Uavhengig av de forskjellige partienes primære standpunkt, er det store flertallet i komiteen klare på at dette er en komplisert sak som fortjener å bli belyst skikkelig, og hvor det gis en bred adgang for utdanningssektoren og andre samfunnsaktører til å uttale seg om hvorvidt og eventuelt hvordan et slikt regelverk bør se ut. Statsråden har i sitt svarbrev til komiteen varslet at et nasjonalt regelverk vil utløse behov for en lovendring, noe som vil innebære høring om lovendringen. På denne bakgrunnen er komiteens flertall klare på at vi ønsker å avvente regjeringens lovforslag og på den påfølgende høringen før vi konkluderer i saken, og derfor anbefaler å vedlegge dette representantforslaget protokollen. Komiteens flertall bestående av Arbeiderpartiet, Høyre og Fremskrittspartiet er allikevel klare på at vi ønsker et regelverk som sikrer at ansiktet er fullt synlig i undervisningssituasjoner. Videre er det en klar forventning fra en samlet komité at regjeringens forslag til regelverk fremlegges og sendes på høring i tråd med den tidslinjen statsråden selv skisserer i sitt svarbrev til komiteen, altså tidlig i 2017.